Hvis du tar du tar den der vanlige, alt jeg må si. Ja, gjør det da. Because I'm happy. If it's a skin, happiness means to you. Because I'm happy. If you feel it, it's this room. Nei, ja, det blir jo bare synd. Torsdag kveld var det duket for premieren på sommershowet Sol i Tangen ned i solnedgangen på Bølgen i Larvik. Og forventningene var høye for de som hadde kommet for å se gutta. Jeg synes det alltid koselig med sånne sommershow. Og at de kan synge er jo ikke noe tvil om. Så får vi se hva de kan føre med seg ytterligere. Jeg har store forventninger, for jeg er jo forferdelig begeistret for Didrik. Jeg synes han en flott fyr. Og nå skal vi få broren hans å oppleve de to sammen, så det blir, jeg tror det blir veldig bra. Så du vil si at du en fan? Jeg vel det, egentlig. Han vet ikke om det, da, så jeg vet ikke om vi skal si det høyt. Til Soli Tangen-brødre så har jeg store forventninger, for jeg synes de har helt fantastiske stemmer. Så jeg veldig spent på repertoaret de har valgt. Først og fremst gratulerer med premiere. Hvordan føles det at dagen her? Det veldig deilig egentlig at den endelig er her, for at det har vært... Det har vært på trappen en stund, og vi har jo ventet litt på at det skal komme. Vi har jo øvd en del på det her og gledet oss til at dagen skal komme, så det er jo endelig jern her. Det litt sånn julaften. Brødrene har nylig vært på ferie på Bali og Zanzibar med jentene sine og forteller at det de får inspirasjonen fra. Vi er vel ganske gode med damene, holdt jeg på å si. Det blir jo gære å si. Jeg har klart å huke tak i et par bra begge to, ja. Så det ikke noe... Jeg føler at vi har kapret bra damer begge to, ja. Så sånn sett så synes jeg har vært heldig. Sånn sett. Mm. Men er det noen planer om å flytte sammen? Jeg så du akkurat hadde vært i Bali med din kjæreste. Ja, det er fantastisk. Det er liksom veldig fint reisemål. Det var jo Angelica som på en måte... ville at vi skulle dra dit og vise meg det, for jeg hadde ikke vært der før, hun hadde vært der, og det var topp. Det virker som dere får pleie romantikken ganske greit da, selv om dere er opptatt med show og alt mulig. Ja, det er klart det, men det er viktig. For det at det gir, altså når du har det på selv, så er det så mye lettere å gi på scenen og ellers i livet, så det er topp. Klart det. Ja, det er gærent. romantikken er viktig for brødrene, Soli Tangen. Ja, selvfølgelig, ja.